Oi. Ja. Dommerne begynner å gå lei. Og det dårlig nytt for neste deltaker, Lydia. Rett før jeg skal på, da jeg dødsnervøs. Og da klarer jeg så vidt å stå når jeg skal synge, for jeg blir så nervøs og skjelver og sånn. Hvordan det med nervene dine? Ikke så bra. Har du ikke? Jeg klarer ikke å snakke. Jeg mest nervøs til hva Jan Fredrik kommer til å si. Hei! Hva heter du? Jeg heter Lydia Hohenkjore og 14 år. Og du skal? Synge klassisk. Ok. Men da kan du bare begynne. Til å være bare 14 år, så synes jeg at du har en utrolig flott kontroll over stemmen din. Det synes jeg var sjeldent, og det var en helhetlig flott opplevelse. Tusen takk. Jan Fredrik. Du får frem det glittrende talentet som bor i deg på en rolig og fin måte som gjorde at jeg klarte å lene meg tilbake og nyte det du gjorde. Det var veldig fint. Ja, jeg synes at jeg ser en som er veldig flink til å synge, som har veldig kontroll og behersker dette veldig bra. Veldig talentfullt. Tusen takk. Videre eller ikke videre? Ja, sier jeg. Ja! Du har et kjempetalent. Du er videre. Gratulerer. Du er 14 år, gjør det der. Det er jo ikke helt vilt. Ja, det er det. Det, er det. Det der er faen ingen enkel oppgave. Nei, det er ikke 14 år gammel. Det var